Pronomen, jeg du han hun vi du de de Hei Maria, hvordan har du det veldig bra, og du? Jeg litt syk, skal. Tror jeg skal til legen denne uken. Hvis det bedre å gå til legen håper jeg du blir bedre snart, farvel. Hei Maria, hvordan har du det veldig bra, og du? Jeg litt syk, skal. Tror jeg skal til legen denne uken. Hvis det bedre å gå til legen håper jeg du blir bedre snart, farvel.